Der var hun. Hei. Hei, hva sa du der? Takk for sist. Litt må du høre. Hva sa du der? Nervøs. Jeg kjenner at du driver ordentlig ennå. Mm-hmm. Nå skal du få møte en som virkelig ekspert på tarantellar og alle disse tingene. Mm-hmm. Jeg skal overlate deg til han. Ok. I hans vold. I hans vold, ja. Mm-hmm. Så skal jeg ta hjem, og så ses vi i morgen. Ok. Ja. Lykke til. Takk. Jeg tror jeg trenger det. Ja. God dag. Hei, Mina. Petter. Ja. Velkommen til Bergemuseet. Takk. Du klar? Vet ikke. Ja, jo, så klar som jeg kan bli, tror jeg. Det blir sikkert å gå bra. Jeg tenkte jeg skulle fortelle deg litt om de dyrene jeg har tatt med. Mm-hmm. Flott. Tenkte jeg skal begynne med kakelakka. Ja. Vil du, jeg vet ikke om du vil... Kom og se på det jeg har her borte. Jeg har litt forskjellige arter. Tenkte vi skal begynne med det buret som jeg har her borte. Har du sett sånne her før? Å, de svære. De ikke så farlige. Stel deg sånn. Det som oppi her, det en kakelakkart som blir kalt dødninghodekakelakk. Grunnen til at det blir kalt dødninghodekakelakk er fordi at hvis du bruker fantasien din litt, og ser på ryggskjoldet til de voksne, så vil du kunne se at det nesten et slags ansikt. Mm-hmm. Jeg vet ikke hva du syns. Veldig store. Vet du hvor du har det? Veldig mange. Å fy, de alle like, liksom, de oppi her? Ja, det som du ser der. Det at de som ser sånn her ut, sånn ser de ut før de voksen. Mens de som har vinger, det de voksne. Og faktisk, hele veien nedover her, hvis det grav ned i jorda, sånn som det her, så vil du se at det kakelakka hele veien her. Det koker, det krabber rent oppover armen din nå. Å, fytt, ja, kanskje. Ja, vil du prøve å ta på en? Skal du bare stikke handa oppi, kanskje? Det tenker jeg kanskje at vi ikke gjør. Skal jeg ta opp en, kanskje? Jeg tror du tar opp en som blid. Hvis jeg holder denne sånn, så kan du jo bare sånn... Jeg tar egentlig ikke på de plast en gang, på en måte. Det føles som trent det samme, faktisk. Den var bløtt. Mm. Tynn. Det dekkvingene du kjente på. Jeg trodde det var hardt. Jeg har også en edderkoppa. Hvordan liker du dem? Antageligvis enda dårligere. Ja. Det jeg skal vise deg her, det tarantella. Det finnes rundt 880 arter av tarantella i verden. Den arten jeg tenkte som du faktisk gjerne vil at du skal få lov å holde i morgen, da. Det en som kommer fra Chile. Og den oppi her. Men vi kan vente litt med akkurat det. Det kan vi godt. Ja. Men som du ser, så den ikke noe særlig skummel. Den biter ikke. Den har tenner, og den har gift. Ikke noe farlig for oss, riktig nok, men denne vil aldri bite. Denne kan du gjøre omtrent hva du vil med. Jeg nesten helt sikker på at det blir å gå bra. Hvis jeg bare tar... Hvis jeg holder den sånn... Så kan du ta på beinet, sånn forsiktig. Bare vær helt forsiktig. Silkemyk. Ja, veldig. Må holde den. Ikke langt komme. På en måte... Hold den litt fast. Svett i hendene? Ja, det liker han kanskje ikke. Den bryr seg ikke om. Ja, han liker det. Så jeg vil gjerne at du skal gå hjem og pugge litt på det her. Okay. Se på notatene dine.